jeg om science fiction og fantasy. Et av de første rollespillene for noe, det var selvfølgelig Dungeons & Dragons, hvor en gruppe tilfeldige personer møttes i en taverna. Snart som de råter i kjelleren, og derfor startet eventyr og et episk vennskap. Vel, det er ikke alltid sånn. Men de fleste som starter med Dungeons & Dragons, de kjenner veldig godt til denne klisjeen her. Og klisjeer er viktig, spesielt når det er snakk om kortspillet Munchkin. Hei, og velkommen til Brettspill med Takas. Dette her er en serie hvor det skal snakkes om brettspill, kortspill og alt som det innebærer. Denne gangen så er det altså Munchkin som skal på menyen. Munchkin på norsk av alle ting. Men før vi gjør det, så vil jeg snakke litt om klisjeer. Drepe rotter i kjelleren, det er bare én klisjé av veldig mange. Men det er også litt morsomt, og ikke minst nostalgisk, å ta det med i en Dungeons & Dragons-kampanje. Til og med det utrolig vellagde og populære spillet Baldur's Gate 3 refererer til å drepe rotter i kjelleren. Så i Dungeons & Dragons så kan du velge en rase, en type menneske, dverg, alv, hobbit og med mer. Og i tillegg så kan du velge en klasse. Og en klasse det er på en måte en sånn type jobb du har. Om du er trollmann, helbreder, barbar, kriger, tyv og... Ja, altså din rolle i gruppa. Og i veldig mange fantasy-spill og bøker så ser du utrolig ofte et gjenbruk av både raser og klasser som jeg har nevnt nå. Men de kalles gjerne for noe annet. Men i bunn og grunn så har du på en måte de samme arketyperne av raser og klasser. Små, staute folk med skjegg. Jo, det er dverg. En muskuløs person som lett håndterer tohendige økser. Jepp, det er en barbar. Men det er jo også en trygghet i klisjéer. For du trenger ikke å lese noe for å skjønne hvordan de forskjellige rasene ser ut, og hva klassene gjør for noe. Det er en slags trygghet, men også en klisjé da. Og da kan vi jo egentlig gå over til Munchkin. For Munchkin kom ut i 2001. Wow, 2001, det er 22 år siden. Ja, men når det kom ut så slo det veldig godt an. Og Munchkin solgte seg inn i hjertet våre, og det med å være trygt da. Og ta det som er trygt, og så leke med det. Eksempelvis så har du klassen som på engelsk heter Cleric. Det er en slags hellig kriger. Og ja, med utvidelsen Clerical Error, så er det sånn humor på ordspill da. Med en charmerende illustrasjon fra han illustratør, hva heter han? John Kovilek? Kovilek? Det står vel gjerne her. John Kovilek, ja. Cleric som holder ting på feil måte. Da vi spilte Munchkin, så hadde vi det veldig gøy. Og vi lo av alle kortene som dukket opp, og de absurde referansene, og pekene mot de trygge fantasitropene vi kjente og elsket. Og det kom hele tiden nye utvidelser. Og vi kjøpte de utvidelsene selvfølgelig. Munchkin solgte utrolig bra, og det kom høyvis av varianter som Star Munchkin og Munchkin Fu, og ja, ikke måte på. Munchkin Impossible, Simpson Munchkin, Marvel Munchkin, Harry Potter Munchkin, Cthulhu Munchkin, ja, altså her, lista er kjempelang. Så med alt det her så er jo konklusjonen klar. Munchkin er et bra spill. Ja, vi kommer tilbake til det. Men Outland forlag, de har altså valgt å satse på Munchkin på norsk. Den største utfordringen her, det må jo være å oversette det. Som nevnt så har Munchkin veldig mange ordspill og pek mot det vi kjenner, sånn som det her med Clerical Error, som viser da en cleric som gjør en feil. Begrepet Clerical Error, det er jo et kjent begrep på engelsk da, men å oversette det direkte til norsk, det kan bare være en skrivefeil. Det er ikke så spennende sted. Så hvordan får vi da cleric på norsk til å bli skrivefeil og likevel beholde den illustrasjonen? Vel, Cleric er oversatt til geistlig på norsk, og utvidelsen Clerical Error, det er rett og slett oversatt til hell i uheld. Det er også et ordspill, hell i uheld, hell i uheld, ja. Så det er jo en fin start. Det er en godt lek med ordene, men det er jo ikke et uheld å holde ting på feil måte heller da. Men jeg synes faktisk at jobben med å oversette spillet til norsk har vært veldig god i Outland. Ta for eksempel Mallrat, som refererer til både det å, de som henger på kjøpesenteret da, i amerikansk sammenheng, men også en rotte som holder en stor klubbe, eller en maul, som ofte er det samme. Altså, Mallrat,
Så dette kortet har liksom ordspill på to nivåer. På norsk så har de valgt å kalle det for bankerotte. Og det gir jo mening også. Det er en rotte med svær slegge som skal banke deg, og bankerotte har en annen betydning også. Så det er, jeg liker det. Jeg gjør det. Men ok, oversettelsen, det var det jeg var mest skeptisk til. For mye av humoren er dessverre borte. Men det kan være fordi jeg har vokst fra det. Eller så er det bare at den har forsvunnet i jobben med å oversette det. Jeg synes Outland Forlag har gjort en god jobb. Men jeg visste jo egentlig før, for du vet det fremdeles at Munchkin, det er ikke et bra spill. Så jo, Munchkin får fram en smil og latter. Det er gøy til å begynne med. Når du har sett kortene og leder de et par ganger, så er på en måte humoren død vekk. Og det er liksom å le den samme vitsen flere ganger på kort tid. Den er ikke så gøy lenger. Og sånn er Munchkin også. I spillet Munchkin, så er det første man til å bli level 10. Alle starter på level 1, stort sett. Så for å gå opp i level, så må du besegre monsteret. Monsteret finner du med å ta et kort fra en bunke, flipper det rundt, og så ser du, var det et monster? Ok, da må du slåss. Var det ikke et monster? Vel, det kan nemlig være en felle, og da får du straff. Eller det kan være et kort som du kan ta på hånd og bruke senere. Og allerede her så ser du kanskje problemet. Si at du aldri, aldri trekker et eneste monster. Da får du ikke lov til å levele opp. En annen ting, det med å beseire monsteret, at du får skattekort som belønning, med hjelpsomt utstyr som lar deg vinne over monsterene enklere. Så du har allerede en sånn snøballeffekt der. Problemet nummer to, det er at monsterene varierer helt sykt i vanskelighetsgrad. Så si at du endelig, endelig så får møte en monster. Du er fremdeles level 1. Monsteret, level 20. Og spilleren foran deg møtte nettopp en potteplante på level 1, vant selvfølgelig og fikk en level og skatt. Du får ingenting. Du bare er ferdig med turen min. Men takas da, sier du. Du kan alltid spørre om hjelp. Ja, du kan faktisk spørre andre spillere om hjelp. Men det du ofte må gjøre da, det er at du må gi fra deg en skatt eller to, eller alt, til den spiller som hjelper deg. Er du villig til å offre det? I tillegg så gjør du motspilleren sterkere, for de får jo ting for å hjelpe deg. Så er det problemet nummer tre da. Når en spiller først nærmer seg level 10, så er det ingen nåde. Da skal vi sabotere for alle, for hverandre da, med alle kortene du har som saboterer og gjør ting vanskeligere for den som slåss. Og i verste fall så kan du som spiller da mot monsteret miste alt du har og til og med gå ned i level. Og da har du allerede spilt i 2 timer, og du må omtrent begynne på nytt igjen. Så når de fleste sånne slemme kort er spilt, så ender det omsider med at noen kanskje gjerne vinner. For det, folk er tomme for kort. Det kan være en time senere, 2 timer senere, 3 timer senere. Det er ikke greit. Men Munchkin, det er et fint spill å spille hvis det er første gang du spiller det. Så med venner som ikke har spilt det før, så kan det være gøy. Absolutt. Og det er også fint å appellere til et yngre publikum som kan leve litt lenger på den humoren som det tilbyr, og bry seg ikke så mye om at spillet tar tid. Det er vi voksne som sitter og ser på klokka liksom, og nå kjenner at dette var, det er mye det samme. Så det er også fint for de som ikke har oppdaget brettspillhobbyen enda. Så for ærlig talt, Munchkin, jeg må beklage å si det altså, men det er ikke et skikkelig brettspill. Men det har likevel sin plass, spesielt hvis det hjelper nye mennesker å oppdage den fantastiske verden av brettspill som finnes. Så, da var det det. Da er det tid for del 2 av denne episoden. Det er faktisk også del 2 av samlingen min. Jeg har trukket fram noen tilfeldige titler fra samlingen min, som jeg har registrert på boardgamegeek.com, og tenkte å fortelle litt om hva jeg synes om spillet og hvorfor. Om i det hele tatt, at det fortjener en plass i samlingen min. Vi kan begynne da med The Adventures of Robin Hood. Robin Hood, ja. Egentlig så har jeg ikke noe spesielt forhold til denne karakteren, men jeg har nytt godt av filmer og sånt som har omhandlet dette her. Ok, filmerne er kanskje ikke aller beste da, men det er mange av de. Men det spillet her, det er ganske unikt, for selve brettet inneholder ganske mange luker da. Sånn, litt som en julekalender, og mange av lukene så har du brikker som kan snus opp ned. Du flipper de på en måte opp og plukker ned igjen.
Du vet altså hvor ting kan skje, men du vet ikke hva som bak lukene. En annen interessant mekanikk i spillet her, det at du beveger deg på kartet ved hjelp av figurer da. Det ikke noen ruter eller sånt noe. Du bruker en sånn trebrikke, eller tre brikker, og flytter deg rundt på kartet som du vil egentlig, ut ifra terrenget. Hvis det skygge på terrenget, så du trygg. Du i en åpning, så kan du bli angrepet av vakt og sånt noe. Så det et samarbeidsspill, som har veldig sterkt fokus på historie. Det en tjukk bok som følger med. Så spillet hadde passet veldig godt for 8-åringer. Men med norske barn da, som ikke kan engelsk enda, så det litt tidlig med 8 år. For det veldig mye lesing. Og hvis du skal lese direkte og oversette direkte, så det veldig fort vanskelig. Jeg har bare spilt 2 kapitler her. Og det ikke med det står på, men det 13-åringer i huset. Han var ikke helt fortryllet av konseptet. Jeg var det. Så jeg gir den foreløpig 8 på terningen da. Jeg synes det gøy. Det veldig godt skrevet også, og konseptet veldig originalt med disse bevegelsene i alle fall. Du ser det ikke her. Men neste spill kan vi ta da. Det King Domino Origins. Jeg likte veldig godt King Domino da det kom ut. Det var et veldig kjent konsept ifra spillet King Domino. Spillet tok 10-15 minutter å spille. Så det du gjør, det er å velge en brikke, og samtidig skal du velge også hvilken rekkefølge du får lov til å velge i neste tur, eller neste runde. Det er greia. Så legger du brikken på ditt område, og du venter til neste runde. Så kom Queen Domino, og gjorde spillet til en time, med mer komplekse regler, og det var rett og slett ikke gøy lenger. Men Origins da, det gøy. Ja, jeg liker det. Det litt mer regler, selvfølgelig. Men akkurat den passer med ekstra regler. Komponenterne, de er helt fantastiske. Til og med sånn tre brikker med sånn trykk på seg. Så her kan du samle mammutter og sopp og ild og jegere. Altså, det ikke bare dyr og ressurser, men også krigere du kan samle på. Og du får poeng da, på forskjellige måter. Men det er litt minst med King Domino og Origins da, det er faktisk regelboka. For den der det hoved-King Domino-reglene i starten, og du bruker cirka bare halvparten av innholdet. Og så lærer du om ressursene, og til slutt så lærer du om alt. Men alt fremstår som egne små spill. Og spill 3 sier da, bruk det du har lært i spill 1 og 2, pluss disse endringene. Og da stopper hjernen min opp litt grann. For da må jeg først tenke meg på spill 1, hvordan var det igjen? Ok, og så må jeg tenke spill 2, hvordan forandrer det igjen til spill 3, og så videre. Det likte jeg ikke i det hele tatt. Men, som et King Domino-spill, så gir jeg faktisk en 8 på terningen. Det er da basert på spill nummer 3 i regelboka, hvor alt av innholdet blir brukt. Spillet tar gjerne, som det står her, 20-40 minutter, men det er et veldig gøy spill på den tiden der. Så det er absolutt en anbefaling. Neste spill, det er nemlig Glory to Rome. Nå snakker vi litt om det. Dette er Glory to Rome som jeg har da, det er Black Box Edition. Dette spillet her, eller denne versjonen av spillet, det er en såkalt hellig gral for veldig mange, for det ble skikkelig hypet opp da det kom ut. Og spillet er bra, men det er helt, helt umulig å få tak i. Det er noe sånn rettighetskrangling mellom skaperen og de som ga ut spillet. Men i Glory to Rome skal du bygge opp Roma etter en stor brand, og det handler selvfølgelig om å lage den beste bydelen da. Det som er kult med spillet her da, det er at alle kortene du ser, de kan brukes til så mange forskjellige ting. Du kan representere penger, eller materialer, eller verdier, eller handelsfolk, eller bygninger. Det er sånn 1, 2, 3, 4, ja 5, 5 forskjellige ting kan det være. Så det er veldig spennende, og spillet fungerer helt ypperlig. Men det er et bra spill. Det er bare ikke verdens beste spill. Og jeg sier at det bare er et bra spill på grunn av statusen, altså det er så hypet. Ja, det er bra, men det er ikke verdt flere tusen kroner som noen er villige til å betale for akkurat denne versjonen av spillet. Jeg gir spillet en 8'er. Jeg foretrekker denne utgaven da, kontra Asterix-tegninger-utgaven, hvis den er her å se. Men begge har nøyaktig samme mekanikk, så ikke feia den ene versjonen fra den andre.
De er akkurat samme spillet, og det er et bra spill, det er det. Neste spill er da Dale of Merchants Collection. Det er et søtt lite spill. Det har noen snedige mekanikker, og det er et deckbuilder. Det kommer helt igjen nye dyreslag da, i Dale of Merchants, med helt nye og unike egenskaper. Og til slutt så kommer liksom den her collection da, som samler alt i samme boks. Og den hadde også helt ny dyreslag, og tillegg plass til de der Dale of Merchants som allerede fantes. Så ja, det er nok en deckbuilder, det er det. Men her er det mye fokus på å bli kvitt kort faktisk fra bunken din for å score poeng. Og samtidig så har du vanvittig med forskjellige egenskaper basert på hvilken folkeslag du har. Og de her kan du velge fritt i da, blant de starten av spillet. Så du får noe helt spesiell dynamikk som du kan tilpasse også. For reglene inneholder også hva disse forskjellige folkeslagene representerer i form av dynamikk og slemhet og sånne ting. Og solo hvis du vil det. Så det er flotte tegninger, enkle mekanikker, veldig mange interessante valg. Og samtidig så er det vennlig for ikke-gamere da. Og jeg har det også kjekt selv når jeg spiller det. Så Dale of Merchants kan anbefales sterkt, og du trenger ikke gå inn for full pakke. Du kan også gå inn for disse her små pakkene, Dale of Merchants 1 og 2 og de. Så da kan du finne ut om det her er noe for deg eller ikke. Så jeg har gitt det en 9'er, det her. Så neste da, Hey, That's My Fish. Det er et søtt spill. Hva skjer det der? Dette er bedre bilder. Så ikke la disse her søte pingvinene lure deg. De er langt fra så snille som du tror. Så titlen sier egentlig alt. Heia, det her er min fisk. Det er et fantastisk lekkert abstrakt spill, hvor brettet krymper for hver eneste bevegelse du gjør. På spillet selvfølgelig da. De pingvinene, de samler opp fisker fra en brikke, og så flytter de seg til en ny brikke. Den brikke du sto på, den går vekk. Og til slutt så får du poeng i for antall fisker som du har samlet inn. Men pingvinene kan kun bevege seg i en rett strekning, og valgene det blir ofte mer og mer redusert, og dine motspillere tenker og knaker så hardt de kan mot dine tanker da, for å få fisken sin. Et veldig bra spill, og i en liten eske. Det krever litt oppsett, som du ser. Masse små brikker som skal legges opp, men veldig kjekt. Og ja, jeg gir det faktisk en 8, det tross for å være så lite spill. Så skal vi gå litt ned i karakter. Det er nemlig Musse og Helium. Jakten på gullosten. Så det her spillet er jo basert på en favorittbokserie til mine unger. Og det er selvfølgelig et spill hvor du bruker trill og flytt. Men det er litt mer enn bare trille for flytta. For du må gjøre noen valg. Så må etterlate vennene dine. For vennene kan hjelpe deg fremover. Men de forsinker deg i starten. Og så er det også en sånn her stein-saks-papir-mekanikk. Hvor valgene er... Vel, stein-saks-papir. Så det er ikke veldig betydningsfulle. Men selvfølgelig, du har jo det her metagame med at... Jeg tror at du tror at jeg kommer til å velge saks nå, og så videre, og så videre. Ungene elsker det spillet her. Men de vil spille med meg. Og det er et spill jeg sliter litt med å kose med. Heldigvis så varer spillet bare i 30 minutter. Mer eller mindre da. Og ungene har det veldig kjekt. Så det er noe jeg tolererer. Motvillig. Så heller dette her enn Kapten Sabeltan spillet. Så jeg gir dette voksen terningkast på 4. Men for barn så er det sikkert en 9'er. Så det får du vurdere selv. Kjøp det når det er på tilbud. Hvis du liker Musse og Helium selvfølgelig. Hvis ikke du har noe forhold til Musse og Helium, så ser jeg ikke helt hensikten med å kjøpe dette. Så, nå skal vi gå til noe litt voksent igjen da. Rune Wars. Nå snakker vi, vet du. Jeg lagde flere anmeldelser til flere spill som er satt i dette her Terranoth-universet. Deriblant Rune Wars. Så, litt forvirrende, for det, Rune Wars har da, du ser, i ett ord, men Rune Wars, mens Rune Age, da er det to ord i titlen, Rune Age. Det er samme spillserie. Men, uansett, dette er et episk spill, hvor fire helt asymmetriske nasjoner møter i krig for å finne de magiske runene. Vinneren er den som til slutt har da kontroll over hele 7 stykker av disse runene på kartet. Men du må både finne de og holde på de, og det er veldig, veldig vanskelig. Dessuten så tar spillet veldig, veldig mange timer å spille, og det er
litt for mye flaks involvert som kan sette deg ut av spillet med alle gode planer også. Og med tanke på at det så langt spill, så flaksfaktoren kanskje litt for stor. Men jeg liker å spille veldig godt. Enda bedre så finnes det en sånn turneringsvariant som bare varer i 2 timer. Og der får alle spillerne rundt bordet, de får kjenne litt på spillet, og ja, de får lyst til å prøve mer etterpå vanligvis. Så til tross for ikke være et perfekt spill, så har det også sånn take that element som kan være litt negativt. Men for meg så er det 9 år altså. Men jeg vil bare varsle om at det kan være litt bom også avhengig av dynamikken i gruppa og tilfeldigheter. Men turneringsvarianten er absolutt verdt å prøve i hvert fall. Så særlig den gir det en boost til det opp da. Men for meg er det terningkast 9 fremdeles. Så skal vi over til Space Hulk Death Angel The Card Game. Det er også et Fantasy Flight-spill, akkurat som Rune Wars. Og Fantasy Flight Games har lenge vært min favorittprodusent av spill, av brettspill da. De er enormt flinke til å få inn tema som passer inn og, i mekanikken de har valgt, og mye av fortellingen. Men på godt og ondt, så har det også kommet veldig mange utvidelser til disse spillene. Og Space Hulk Death Angel, det er heller ikke noe unntak. Her er det mange sånne små utvidelser som du kan få tak i. Flere av disse her er som print and play. Og hver gang jeg tar opp spillet og åpner eska, så må jeg slåss litt med å få oversikten på hvilke kort som tilhører hvilke utvidelser. For det er ingen ordentlig separasjon, det er bare kort. Masse kort. Noen tilfører ting, og noen erstatter ting. Men i Death Angel så er det en gruppe med sånne Space Marines som skal motstå en drøss med sånne mannevonde romvester. Gene Stealers tror det heter. Samtidig så skal du gjennom en sånn lang, trang passasje som det bare plass til en i bredd om ganger. Så må du komme deg helt til slutten for å oppnå målet ditt da. Spillet er helt nådeløst, og det var en rar terning. Benytt seg av en terning for å se om du kommer i mål. Og det er 100% flaksbasert det her altså. Terningen bestemmer alt. Men samtidig så er det så utrolig spennende, for det, du føler at du gjør valg som er nyttige. Og du har kort som du kan velge da, for hvilke handlinger du gjør. Men stort sett så har du bare 2 valg, for det tredje kortet du kan velge, det er låst ifra forrige gang du valgte det. Veldig gøy spill, men jeg kunne aldri tenkt meg å kjøpe det for den prisen som selges for i dag. Litt som med Glory to Rome, det er, sånn, det er ikke print lenger, så folk betaler gjerne hundrevis for ikke 1000 kroner dette her. Det hadde jeg aldri kjøpt det her for. Jeg gir en 8, men det er fordi jeg har det. Hadde jeg mistet det, så hadde jeg ikke gått igjen for oppsøkt for å få det igjen, så det finnes alternativer. Men det er et gøy spill, absolutt. Så, over til noe enklere da, og noe som er i salg. Det er jo da One Night Ultimate Werewolf. De fleste har prøvd eller vært bort i sosiale deduksjonsspillet Werewolf, eller på norsk Mafia. Det er veldig gøy. Men en stor ulempe der, det er at du kan bli slått ut fra starten da, og så må du forbli en sånn passiv observatør av spillet, for du er død i spillet da. One Night Ultimate Werewolf, det har løst det problemet, for mens vanlig werewolf går over flere netter, litt avhengig av hvor mange spiller det, så er One Night, som navnet sier, kun en natt, og ingen blir tatt ut av spillet. Etter den ene natta, med mange hendelser, via en sånn briljant app, så er det opp til alle da å peke finger på den de tror er varulven, og sanke med stemmer da. Så en klokke på appen da passer på at tida ikke drar ut for mye, og så må alle stemme. 1, 2, 3, pek. Et lag vinner, og et annet taper, og spillet er ferdig. Og da kan du spille på nytt hvis du vil, men spillet er faktisk ferdig. Det er kjempegøy spill. Jeg synes det er i hvert fall. Ganske, eller veldig kaotisk først når du spiller det, for det er så mye å forholde seg til, men det varer bare 10-15 minutter, og så er du klar for en ny runde igjen, og da har du fått tid til å synke, eller får reglene til å synke inn litt i seg. Men det får enda en 8 fra meg, og nå har Outland forlag gjort appen på norsk, så det er vanvittig mye mer tilgjengelig nå, siden det er på norsk. Så det er et ganske fantastisk spill, og som regel så er det yngre publikum som liker at det er bedre da. Så er det Boo!
Det det siste I lista, også det minste faktisk, tror jeg. Dette Boo fra Black Rock Games. Det spillet minner veldig om Ricochet Robots, men det har mye mer kaotisk layout, som gjør det litt vanskelig å få den her oversikten da. Heldigvis, sier jeg. For hvis du har prøvd å spille Ricochet Robots mot noen som veldig flink I det, så det faktisk ikke så veldig gøy. Ja, se på det, Ingmar. Men I hans forsvar så pleier han bare å fortelle hva som mulig I steg. Han pleier ikke å delta aktivt, for han vet han flink I det. Det veldig lett å se mønster I det spillet, mens I Boo så det mye mer kaotisk, og du kan rotere disse brikkene også, som gjør det enda vanskeligere. Og fargene gjør det også vanskelig, for hvis du klarer en løsning, sier du borte de gule passasjene, så må du ta den gule poengbrikken, og du kan ikke bruke gul lenger så lenge du har noen brikken der. Så det gjør vanskelig for den som allerede vinner, eller leder. Så det bra. En fin måte å gjøre det lettere for de andre å henge med på. Boo også et spill som lett å ta fram for de yngre, og til liten plass I sekken. Så jeg har kvittet meg for, med Ricochet Robots. Så som du ser, så får Boo en 8 det også. Så ja, det var det. Det var 10 random spill, og et spill som har veldig mye randomness I seg. Det noen av disse spillene du elsker eller hater. Hvilket var det? Gjerne send inn tilbakemelding enten I kommentaren til YouTube eller på podcast etter Tagastandett og si hva du syns om de spillene jeg har nevnt. Men ja, tusen takk for denne gang. Og som vanlig, husk å trykke like og abonner og gjerne legge inn en sånn anmeldelse på Apple Podcast og Google Podcast og Spotify eller hvor enn du hører podcast. Så inntil det, ha det bra.